Hjertelig velkommen til en ny utgave av Henriksen og Selle. Det 11. juni 2024 i Herrens år. Erik, hjertelig velkommen. Takk for det. I dag skal vi innom en rekke spennende temaer, blant annet valget i EU, som veldig mange aviser rundt omkring kaller det bruneste valget i historien. Og i Norge så heter det bare ytre høyre vinner fram. Og da må vi jo så klart en tur innom hva betyr ytre høyre. Hva det man mener med ytre høyre? Hva ligger i denne ordbruken? Og alle til venstre for de progressive ytre høyre? Så det kan bli en ganske interessant diskusjon å få med seg i dag. Vi må se litt grann på situasjonen i verden. Anders Magnus har blant annet i Nettavisen vært inne og sagt noe. Vi må diskutere litt hjemlige forhold i forhold til rente, skatte, avgiftspolitikk, fattigdom, ikke minst situasjonen til enslige foreldre. Vi skal også se at en storbank setter opp renta. Og vi må også gi en tur innom Riksrevisjonen. Og det skjer egentlig mye rundt omkring både i Norge og resten av verden. Men kanskje det største her nå, det var at det skulle stemmes i EU. Og jeg veldig glad for at vi ikke medlem av EU, fordi dette ser ut til å bli enda mer kaotisk enn det har vært, og vi blir pålagt enda mer kostbare løsninger som ikke til det beste for oss her til lands. Og jeg har lyst til å presentere først og fremst hvordan valget gikk. Og hvis man ser her sånn, så ser man at 32 personer som de kaller, dette den franske avisen, Le Monde, Radical Left, altså ytterliggående venstre, fikk 32. Og så har man jo da noen som enda mer til venstre til dem. I Norge så vel altså disse 32 og andre og deler av de 136 sosialdemokratene vel det vi vil kalle nærmest marxister. Og så har vi De Grønne, best kjent som MDG-er i Norge, 52 seter. Og så begynner vi å komme inn i midten av politikken. Og som du ser, midten i denne oversikten ligger til venstre. Så det helt tydelig at vi har sett et skifte i det politiske landskapet og definisjon. Og vi har sagt lenge at det handler ikke om altså høyre- og venstre-aksen. Det handler om nasjonalstat versus globalismen. Og det kommer jo egentlig mer og mer fram etter hvert som man leser hva de forskjellige partiene står for og hva man ønsker å oppnå. Og konservative fikk 181 seter, og så begynner man å gå til far right, og det kommer masse med far right her sånn. Men du ser jo at de får da et flertall samlet sett. Og så det da 14 seter som ikke avgjort, for valgresultatet ikke inne enda. Og hva man legger i andre som til høyre for far right, det vet ikke jeg. Men ut fra hva jeg leser i norske aviser, så kan det ikke, altså når du først har brukt uttrykket ytre høyre, så finnes det ikke noe utenfor videre. Så igjen, denne propagandaen man blir fora med i norsk media, den slår rett og slett hørt på sin egen logikk med å bruke denne type uttrykk for konservative partier og ikke minst partier som opptatt av å ta vare på nasjonalstaten. Erik, du overrasket over dette valget i EU? Nei, overhodet ikke. Vi har sett en konservativ vind blåse lenge over hele verden, faktisk. Folk er dypt bekymret i mange land i verden, spesielt de som er i den vestlige innflytelsessfære. Fordi de som har tatt hegemoni i den vestlige verden, det er antidemokratiske krefter. De kaller seg selv liberale og hevder at det er de som våker over demokratiet. Vi ser i USA hvordan FBI er blitt politisert. Vi ser
kenguru-rettsaker mot en opposisjonspolitiker som leder i presidentvalget. Altså hvis du hadde fjernet navnet på de vestlige nasjonene og beskrevet situasjonen, så hadde du ikke trodd at det var i den vestlige verden. Og dette er jo en styrke for demokratiet, at folk faktisk tenker og reiser seg, og disse begrepene som ytre høyre. Jeg har bare notert meg overskrifter i norske aviser, hvor det er helt åpenbart at de er mer opptatt av og urolig for at den gjeldende politikken skal endres, enn de egentlig er av en demokratisk analyse av EU-valget. For det er åpenbart at de liker demokratiet på venstresiden så lenge de selv vinner. Og begreper som ytre høyre, det har nå egentlig mistet sin valør. Det spiller ikke noen rolle hva de kaller disse partiene lenger, for det sier ingenting om innholdet. Så man må faktisk gå inn og se i partiprogrammet til det enkelte partiet for å selv definere hvor man tenker at det hører hjemme på den politiske skalaen. Og ser jo to av de tingene som de etablerte maktmiljøene i mediene og det etablerte politiske miljøet i Europa frykter for, det er at folk har fått nok av klimatyranniet. Tyskland er i resesjon. Frankrike har heldigvis gått til det skritt å styrke egen energiproduksjon. Men klimapolitikken er i ferd med å kvele økonomien i Europa. Vi er i ferd med å komme i bakevjen i den globale konkurransen, og det merker jo vanlige mennesker i Europa. Og nå har dette klimatyranniet virkelig nådd folks hverdag, folks økonomiske handlekraft, folks bevegelsesfrihet. Og det tror jeg er en av de store reaksjonene som vi nå ser. Og i stedet for at det etablerte maktmiljøene i mediene og det politiske Europa tar til etterretning det borgerne ønsker, så virker det som om den største problemet disse maktelitene ser, er sine egne velgere. Og en annen viktig element som de nå frykter, det er at den katastrofale migrasjonspolitikken som Angela Merkel ledet an i, og som Italia betaler en høy pris for, det går direkte utover vanlige menneskers trygghet i Europa. Det er voldtekter, det er overfall, det er en helt ny virkelighet i Europa på grunn av migrasjon. Og det tror jeg at folk nå gjør et opprør mot. Jeg så i London i går, så gikk det altså en stor gruppe innvandrere. Jeg så ikke et eneste hvitt ansikt der. Med muslimer, ekstreme muslimer, som ropte på jødisk blod. De ropte på jødisk blod, de marsjerte inn i jødiske boligområder og sa at vi skal drepe jøder, blodet deres skal flyte. Og politiet i England, som altså setter folk inn for ting de postet på Facebook, de gikk bare langs siden av denne marsjen, og lot de rett og slett rope, og aggresjonen når du ser på videoen, jeg la den på Instagramen min, det er sjokkerende. Og dette har europeerne fått nok av. De vil ha en økonomi hvor barn har en fremtid. De ønsker å ha økonomisk trygghet for fremtiden. Og det etablerte maktmiljøet og den politiske eliten og medieeliten i Europa fører an i en globalisering og en klimaekstremisme som tar denne fremtiden fra dem. Da kan du kalle hele Europa for ytre høyre om du vil, men det er vanlige mennesker som ønsker en trygg fremtid, både økonomisk og trygghet i gatene for barna som skal på fotballtrening, og bestemor som skal ut og handle, og unge jenter som skal ut og hygge seg. Det er ikke lenger situasjonen i Europa, og det tror jeg dette EU-valget
var en reaksjon mot. Og jeg tror at de etablerte maktmiljøene kommer til å hyle og skrike. Macron begynte til og med å snakke om unntakstilstand. Jeg tror at det ikke er grenser for hvilke udemokratiske maktmidler disse menneskene er i villige til å tenke seg at de kan ta i bruk. Da må de ikke samtidig snakke om at de er demokratiets forsvarere, for her er det folket som har talt. Og da burde man komme med uttalelser hvor man respekterer dette valget, og mediene burde kanskje begynne å bli litt selvkritisk og si at det kanskje folk har rett. Er det ikke slik at folk i Europa har rett til å velge sin egen fremtid? Er man ytre høyre fordi man ønsker trygghet for økonomi og liv og helse? Jeg tror at det kommer en oppgjørets time politisk, som også vil gjøres gjeldende i de nasjonale valgene fremover. Jeg tror at den bølgen også vil etter hvert komme til Norge. Fordi konservativ politisk tenkning tar utgangspunkt i enkeltmenneskers rett til liv og helse. Det tar utgangspunkt i at vi skal fortsatt være nasjonalstater i Europa. Og jeg tror at EU-elitens arroganse overfor befolkningen kommer nå til å slå tilbake. Størstedelen av Europa er ikke interessert i en europeisk superstat. De er trygge innenfor nasjonalstatene sine. Vi så det med brexit, og jeg tror at denne trenden er forsterkende. Og vi ser også i Norge den sterke motstanden mot EU. Og det er såkalte eksperter, bare fordi du har en akademisk grad på et universitet, så blir du i dag kalt for ekspert, selv om du er dum som et brød. Eller rettelse, selv om du tilhører en stringent dogmatisk tenkningslinje. Fordi at hvis du tilhører en stringent dogmatisk tenkningslinje, så er du ikke forsker, da er du egentlig ikke akademiker, da er du aktivist, og så bruker du universitetene som et springbrett for din aktivisme. Og det er stort sett det ekspertveldet i de etablerte mediene i Europa i dag representerer. Så jeg tror det kommer en reaksjon, og jeg er veldig, veldig glad for resultatet, for Europa har talt, og Europas befolkning reiser seg nå. Ja, for jeg satt meg ned og leste litt mer om hva disse partiene står for jeg er jo litt sånn interessert da, fordi som konservativ og medlem i Partiet Konservativt i Norge, så ser jeg jo at det er hyggelig at kollegaer i Europa får innflytelse, makt og får gjort noe til det beste for velgerne. Og jeg kom fram til at man ser at økende kriminalitet er da ytre høyre. Renten skal opp når man da kutter i staten, altså du gjør staten så liten som mulig, men så stor som nødvendig. Det vil si det at du frigjør en masse penger, kan ha lavere skatter og avgifter, så er du ytre høyre. Er du et kristent land og sier du skal forbli et kristent land, sånn som vi konservativt sier, så er du ytre høyre. Og det er også ytre høyre som skaper den økonomiske krisen med at man kaster penger etter vindturbiner og andre grønne løsninger som ikke fungerer. Hvis du går inn for lavere skatter og avgifter, er du ytre høyre. Og hvis du da sier at vårt lands verdier skal vi ta vare på, og vi skal ha norsk eierskap, da, for å bruke Norge som eksempel, over vannkraften for eksempel, så er du i båsen ytre høyre. Så det betyr jo det at vi er både ekstremister og godt på vei til å bli en del av ytre høyre, for å være et konservativt parti som ønsker det beste for landet vårt og våre velgere. Og det forundrer meg ikke at vi har gått den veien, vi har gjort det i mange tiår. Men det forundrer meg at ikke flere tar til motmæle enn det kanskje vi og ett eller to andre partier gjør. Opposisjonen må komme på banen og si at dette er jo ikke greit. Og ikke minst innvandring, Erik, vi har snakket om det flere ganger. Altså det å si at man må begrense innvandringen for å kunne ivareta nasjonens interesser, folket og de som kommer til oss, og som vil være en del av vår kultur og nasjon, det er også feil.
Så det forundrer meg litt sånn at man har gått til dette skrittet. Altså, hva det? Er det frie grenser, fri flyt av alt, gi bort alle pengene? Altså, hvem skal betale skatten til slutt når alle skal få penger av staten? Altså, det er ingenting av dette som gir mening i forhold til det avisene skriver om ytre høyrepartier eller konservative stemmer i dagens samfunn. Altså, det har blitt et latterlig show i stedet for en politisk diskusjon om hvor skal vi i fremtiden, og hva skal vi etterlate til våre barn og barnebarn. Er du litt enig, Erik? Ja. Ja, altså de etablerte politiske establishmentet i Europa er radikalisert. De er radikalisert i forhold til klima. De er radikalisert i forhold til det grenseløse åpne Europa, som skulle kunne ta imot grenseløst med fjernkulturelle. Jeg tror hvis du hadde tatt Høyre, altså det gode gamle norske partiet Høyre, fra 80-tallet, og flyttet det rett inn i 2024, så ville det Høyre sto for på 80-tallet bli satt i gruppen ytre høyre. Ja, ja. I dag er det det. Helt klart. Og det forteller deg alt det du trenger å vite om kommentatoriet og makteliten i Europa. For de har en agenda hvor de mener at de er best skikket egentlig til å styre vanlige mennesker som egentlig ikke kan vet hva som er best for dem selv. Og det har Erna Solberg egentlig satt ord på, for hun er mot folkeavstemninger. Ja. Fordi folk har ikke peiling på å ta stilling på konkrete saker. Det får holde at du får lov til å stille og velge en gang hvert fjerde år til Stortinget. Og det er et uttrykk for elitens maktarroganse overfor vanlige mennesker. Jeg tror det at hvis du hadde lagt ut EØS-avtalen til folkeavstemning i Norge i 94, så hadde den ikke gått igjennom. Jeg tror at hvis man hadde vært ærlig på målsetningene for klimaekstremismen, så hadde folk stemt mot. Hadde man vært ærlig på konsekvensene av energipolitikken som gir varige høye strømpriser i Norge, så hadde folk stemt mot. Hadde du sagt at vi skal ha folkestemning over hvor mange som skal ha anledning til å migrere til Norge, så hadde dagens politikk tapt. Okay. Og det vi vil ha makten tilbake til folk. Vi mener at så lenge vi tror på demokrati, og det gjør vi, så burde ikke det være denne type overskrifter etter et EU-valg hvor høyresiden vinner. Fordi det er høyresiden som kan levere trygghet, økonomisk trygghet, trygghet i gatene, nasjonalstatens suverenitet, det som gjør at folk kan trives i sine hverdager. Og da burde mediene vært glad for det og analysert det ut fra den vinklingen. Mm. Nå er det en stigmatisering som er helt symptomatisk med den medievirkeligheten som vi nå har sett og visst er i makteliten over flere tiår. Ikke sant. Nei, så jeg ser jo frem til valget i Norge i 2025, men jeg tviler på at denne bølgen vi ser i Europa kommer til Norge med det første. Man fortsetter å stemme på partiene på Stortinget, så er stort sett enig om alt, hver for seg og sammen. De fortsetter den grønne klimagalskapen, som jeg kaller det. Ikke helt politisk korrekt, men jeg anser det som det slik det er per i dag. Og jeg tror opposisjonen, det vil si konservativt og en del andre partier, har en jobb å gjøre. Og du som hører på, dere har også en jobb å gjøre. Det er å fortelle andre om at det finnes alternativer til mye av det vi har snakket om i dag, og som ønsker å ivareta velgernes interesse først og fremst, framfor sine egne. Og med det så bringer det meg litt over til... Jeg sitter i en del grupper rundt omkring på nettet, og både Facebook og X og en del andre steder. Og i flere av disse gruppene så er det forskjellige aksjoner da, for folk som har falt mellom to stoler i det norske samfunnet. Og en av historiene fortalte jeg til Erik akkurat før vi begynte sendingen. Det er en dame, hun er i 30-årene.
Hun er alenemor. Hun har 2 barn. Det er 14 dager til hun får lønn. Hun jobber da i et lavlønnsyrke. La oss kalle det, si sykepleier. Hun klarer ikke å få nok vakter på grunn av hun er alenemor. Hun har da 14 dager til lønn, som jeg sa. Barna er invitert i 2 bursdager de neste 14 dagene. Og hun har 200 kroner igjen på konto. Hun har vært så heldig, altså hun har en egen bolig, har en bil med lån på, og så videre. Så jeg liksom sitter og leser dette, så tenker jeg, ja, er du dårlig på å styre pengene dine? Liksom, hva, det første så slår man liksom, er man ikke flink til det? Og så blir jeg litt bedre kjent med saken da. Og det viser seg at de underliggende årsakene, det er de vi skal snakke om, er blitt så ekstreme for 600 til 800 til 1 million mennesker i Norge, at denne situasjonen ikke er unik, for den, jeg ser den i forskjellige utgaver, igjen og igjen og igjen, på nettet. Og det bekymrer meg at folk som er i arbeid, om det er alenemødre, alenefedre, eller hva enn det er for noe, så får man ikke ende til å møtes, og dette går ut over barna. Fordi så sier mange, ja, men det er bare å søke sosialhjelp. Nei. Du kan søke det, men da er du nødt til å selge huset, selge bilen, selge eiendelene dine, hvis du har det. Du må gjerne gi fra deg telefonene, hvis du har det. Selge dataen din, og så videre, hvis du ikke har et bevist bruk for disse apparatene, for å dekke opp manglende inntekt. Og det er jo ikke en løsning for de fleste, fordi dette er en situasjon som politikerne har satt store deler av landet i. Og jeg spurte Erik rett ut, har ikke vi konservativt en skikkelig god politikk på dette? Og så ramset du opp følgende, Erik. Dette er jo virkeligheten i konsekvensene av helheten av den politikken som har blitt ført. Fordi det vi ønsker, og det som er en god konservativ tilnærming, det er jo at staten skal ha minst mulig i våre liv å gjøre, og at vi skal ha lave skatter og avgifter. For marxismens og klimaglobalismens idé, det er at staten skal ta inn mest mulig penger, og så skal de fordele det ut til folk. Og det er et system sosialismen klarer aldri levere, for du klarer ikke skape et system hvor folk får det de trenger fra statens side. Og det er destruktivt for menneskets psyke og sjel å leve i et sosialistisk samfunn, hvor staten på en måte er overoppsynsmann med ditt liv. Så la oss begynne med strømprisene. Man skulle satt makspris på strøm i det øyeblikket de kablene ble skrudd på, og prisen gikk i taket. Erna Solberg sto og lovte folket at konsekvensene av hennes energipolitikk var at kanskje strømmen steg med 2-3 øre. NHO gikk ut og sa på en meget arrogant vis at prisene ville jo selvfølgelig ikke stige på grunn av denne politikken. Terje Søviknes og Ketil Solvik Olsen i FRP gikk ut og var meget belærende og arrogante i forhold til de som konspirasjonsteoretikerne nærmest, som sa at vi går mot en katastrofe, energiprisene vil gå i været. Så det de burde gjort da, det er å ta Erna Solberg på alvor, at man skulle ikke tillate at strømprisene steg mer enn 2-3 øre. Og dermed satt makspris på strøm. En annen ting er at man snakker om ågerrenter. Altså det er på en måte lovhjemlet at det må være en sammenheng mellom produksjonspris og salgspris. La oss si at du har et strømselskap som produserer for 10 øre, så kan de ikke selge for 10 kroner. Fordi at det er på en måte ingen sammenheng mellom det. Og produksjonskostnadene på strøm i Norge er lave. Og hvis politikerne vil selge overskuddskraft til Europa, så gjerne det, men det kan de ikke gjøre uten at husholdningene og industrien har lave strømpriser. Det er et av våre få komparative fortrinn, konkurransefortrinn,
som industrinasjon og eksportnasjon i utkanten av Europa. Så denne damen ville hatt en langt bedre økonomi hvis energipolitikken hadde blitt ført sånn som konservativt har advart mot denne energipolitikken og satt makspris på strøm når det først var så ille som det ble. Så kan vi dra senere opp galskapen med Høyres Astrup, som nå nærmest vil tvinge vindturbiner ned i halsen på folk, selv om vi vet mer enn nok om vindkraft til at dette ikke er bærbart. Altså, dette er ikke en god løsning, det heller. Det vil ikke gi billigere strøm, det ødelegger naturen, etc. etc. En annen ting er skatter og avgifter. Man må sette ned skatter og avgifter generelt, sånn at kostnadsnivået for denne kvinnen går ned. Og at man har forutsigbar økonomiske politikk, sånn at ikke man får stadig sjokk inn i økonomien av folk som har kjøpt seg leilighet, eller hus, eller bil, eller båt, eller andre ting, eller prøver bare å få hjulet til å gå rundt. Hvis du stadig får økonomiske sjokk, så fratar du jo husholdningene muligheten til å planlegge en bærekraftig økonomi ut ifra det inntektsgrunnlaget du har. Alle disse klimaavgiftene må vekk. Når hun går på butikken og ikke husker å ta med seg nett, så må du altså betale sinnssyke kost på plastposen fordi man har en avgift. Jeg kan godt være med på å fjerne plastposer totalt. Plast er et problem. Men du kan ikke bare legge avgifter på ting og gjøre ting konstant dyrere for vanlige mennesker. Og så må vi se på nivået på inntektsskatten. Hvis du er lavtlønt, så kanskje vi må lette på trykket også på inntektsskatten. Så jeg tror at det summen av totaliteten av en ekstremistisk skattepolitikk, energipolitikk, og i det hele tatt mangler respekt for vanlige mennesker, som er en stor del av skylden for at denne damen befinner seg i den situasjonen som hun er. Og det er bevist igjen og igjen og igjen at innfører du lavere skatter, innfører du en stat som er så liten som mulig, men så stor som nødvendig, som konsentrerer seg med kjerneoppdragene til staten, så skaper det vitalitet i økonomien. Og jeg sa det da Jonas tok over, og jeg så det første statsbudsjettet de la frem, så sa jeg at dette er en økonomisk tenkning i skattepolitikken som vil bringe Norge mot Venezuela. Da fikk jeg veldig kjeft av Høyres representant i finanskomiteen, og nå har sentrale folk i næringslivet brukt akkurat det samme eksempelet som jeg gjorde i debatt med Høyre og Venstre og FRP og KrF. Og i det eksempelet du gir, en annen ting er jo alarmropet fra Bedriftsforbundet som sier at konkursene øker i små og mellomstore bedrifter. Og det gjør det jo ikke noe lettere for denne damen å få en jobb som både kan være interessant i livet hennes, og også gi henne den inntekten hun trenger. Når vi har en stat som er søkkrik, og hvis filosofi er å dra inn urimelige skatter fra alle og enhver, og sier at vi skal kompensere det. Ja, altså vi skal gi billigere barnehage, vi skal gi ditt, men vi ønsker ikke en stat som styrer pengebruken vår. Vi ønsker et forutsigbart skatte- og avgiftsnivå som gjør at vi kan styre våre egne liv. Nettopp. Og det er jo dette som veldig mange er blitt så vant til i Norge, det er at staten styrer oss fra vi går inn i barnehagen til vi er ferdig utdannet, til vi da går inn i en statlig eller offentlig jobb. Hele veien så er det staten som styrer oss. Og så vet jeg at politikerne liker å si at Sovjetunionen, det var liksom vår store fiende. Men hvis du tenker ideologien bak Sovjetunionen, og så ser du hvilken politikk vi fører i dag,
så kan man dra noen paralleller her. Og jeg lei at staten skal indoktrinere barna mine. Nå de heldigvis voksne, så nå indoktrinerer de seg selv, sier sånn. Og vi må få sånn så fri, foreningen fri ut av barnehagene, vi må få en del av disse tingene ut av lærebøkene våre, der man bevisst lærer at det finnes mange kjønn, det finnes masse forskjellige historier opp gjennom tiden, så er det sånn, ikke sant? Man fjerner kristendommen, man setter inn andre religioner, man fremhever at kriminalitet er ikke så gærent, du kan bare snakke med dem, ha fritidsklubber, og så videre. Altså, det er en masse ting som har blitt innført av staten, som kanskje ikke er til det beste for de neste generasjonene. Og det plager meg veldig at ikke flere har hatt tid, da. For jeg kaller det tidsknipen, for jeg vet når jeg var småbarnsfar, altså tiden den gikk så raskt, jeg rakk ikke å sette meg inn i halvparten av det jeg gjør i dag når de er voksne. Og jeg klarte ikke å orientere meg om hva som egentlig foregikk i samfunnet. Og jeg hadde en tiltro til at staten ville nok det beste for oss. Fremtidig liksom, de begynte å komme hjem fra barnehager, barneskole, og fortelle hva de var med på, og jeg ble mer eller mindre sjokkert. Og jeg tenkte, det kan ikke være sant. Møter opp på skolen i foreldresamtaler og får vite at det er sant. Og det gjør at vi er nødt til å få til en endring, fordi dette her ender bare ett sted. Og man kan jo se hvor gærent det kan gå med åpne grenser, kriminalitet man ikke slår ned på. El Salvador har jo akkurat vært igjennom en kjempe reorganisering av landet sitt de siste 4 årene. Det var 3 ganger farligere å være i El Salvador enn å være i Haiti akkurat nå, når det er liksom det mest kaotiske. Og det er dit man havner med denne nyliberalismen, denne, hva skal man kalle det, progressive politikken, der alt er lov. Men problemet er at hvis alt er lov, så kan de kriminelle og de som vil oss vondt også si, ja, men alt er lov, da gjør vi som vi vil. Og hva gjør du som en vanlig velger da, når staten ikke er der for å beskytte deg? Dette vil jeg at man må tenke litt over, altså, for det har konsekvenser på lang sikt, kort sikt og de neste generasjonene. Altså, jeg tror vi skal presisere ordbrukene, for begrepet liberalisme har egentlig sitt opphav i klassisk liberalisme, som er fundert i opplysningstidens Europa, blant annet anført av John Locke. Og det var en liberalisme bygd på et kristent verdigrunnlag, som var forankret i ideen om at alle mennesker er født frie og skapt i Guds bilde. Det er jo der menneskeverdet kommer fra. Det er ikke noe menneskeverd i marxismen, for der er det egentlig kollektive, ofte styrt da av en liten gruppe elite, som dominerer. Den liberalismen som vi kaller det i dag, altså liberalismen i USA, det har egentlig ikke noe med liberalisme å gjøre. Det er en ny marxisme. Det er en neomarxistisk tankeretning, hvor man bare har byttet ut økonomiske argumenter med globale kriseargumenter. Og det er den samme undertrykkelsen av meningsmotstandere som var i den klassiske marxismen. Og det er jo bare å se på Pride. Altså, jeg så nylig nå et banner fra en Pride-marsj med et stort regnbueflagg hvor det stod Satan loves Pride. Nettopp. Og det er jo helt ekstremt arrogant å tro at det finnes en eneste muslimsk forelder eller en kristen forelder som vil la barn eller ungdommen sin være involvert i noe som har en sånn tekst over hodet. Og en annen som gikk i Pride-tog med t-skjorte hvor det står «Not this time, Jesus». Så skal man altså trykke Pride inn i alle mulige bedrifter, hvor det jobber hinduer og kristne og ateister og homofile og heterofile, som har én hensikt, å lage et godt arbeidsfellesskap for at den bedriften skal lykkes. Og så skal man da trykke et verdisett som en allmenngyldig verdi inn i et
inn i forsvaret eller inn i en bedrift hvor folk som lever godt sammen og jobber godt sammen i utgangspunktet, plutselig går rundt og later som om de er for verdier de ikke er for. Da har vi gått over i en neomarxistisk verdikamp som det er på tide å reise seg mot. Og jeg synes det er ganske spesielt vi har sett nå siden 7. oktober hvordan politi og myndigheter i vestlige land har latt ekstremister gå i gatene og rope på utslettelse av staten Israel, oppfordret til drap på jøder, og brenner norske flagg, israelske flagg, amerikanske flagg, det landet de er i. Men hvis et pride-flagg blir rappet fra en eller annen blomsterkasse, så bruker faktisk politiet ressurser på å prøve å finne ut hvem det var. Nettopp. Og Pride-flagget har jo ikke det samme flaggstatus som en nasjonalstatsflagg. Så det er jo noe med verdiprioriteringen her som har gått ordentlig av hengselet. Og jeg tror at du kommer til å se et gryende opprør mot det. Og det er ikke fordi at man er mot homofil eller noe, men man vil ikke ha trykket et verdisett man ikke identifiserer seg med. Og måtte gå rundt på arbeidsplassen og late som man synes det er bra. Altså vi hadde jo statlig ideologi i gamle Sovjetunionen og i Kina med Mao. Og man ønsker jo ikke det. Eller jeg ønsker det i så fall ikke, jeg håper flere er enige med meg. Jeg ønsker meg ikke at staten skal ha ideologisk makt over hva jeg skal mene, tro, føle for den slags skyld. Og presse meg til å gjøre dette her. Og jeg er liksom bekymret fordi det er den veien vi går, stille og rolig. Man tar en og en sak, og så pusher man mer og mer i den totalitære retningen. Og jeg føler at det er litt for mange som ikke får dette med seg på grunn av det man leser i mediene, som er alt annet enn det vi snakker om. Og kjære venner som er enige med oss, vi har en jobb å gjøre frem til 2025, og det er å snakke om disse tingene. Hva sier du sånn? Det er ikke så lenge siden jeg diskuterte med noen afrikanske venner, altså i Afrika, om hvordan de ser på Vesten. Det er klart at når de ser seksuell oppskønende bevegelser og uttrycksformer av såkalte drag queens som forestilling i barnehager og på småskolene i USA, så tror jeg ikke Vesten forstår hvor langt det, at det er normalt, eller skulle vært normalisert, det er så langt fra resten av verden. Ikke for at man nødvendigvis har noe imot drag queens, altså man har ladyboys i veldig mange land i den sørlige halvkule, men det å trykke en voksen seksualitet ned i barnesinn, det opp opprører voldsomt. Ja, det skader barna. Mm. Og det opprører jo enhver tenkende menneske også i Vesten, og så har man kommet inn i et klima hvor belastningen mot å stå opp mot pride på arbeidsplassen, hvor man sier at nei, vi er ikke, folk må gjerne gå i pride. Det er ikke det jeg sier. Jeg synes ikke pride er et samlingspunkt rundt i dette spedisjonsfirmaet, hvor vi som er homofile og heterofile og kristne muslimer og hinduer og alle sammen skal tjene mest mulig penger og gjøre en best mulig jobb for firmaet vårt. Man har jo lenge sagt at religion tilhører den private sfære i vestlige land. Dette er jo en religiøst betont bevegelse. Da får den også høre hjemme i den private sfære og under arbeidsplasser og forsvar og offentlige institusjoner. Nettopp. Og det bringer meg litt grann, for jeg har lyst til å vise dere som ser på oss på YouTube, Rumble og så videre. Litt sånn i forhold til det vi har snakket om. Vi får vite at Sparebank 1 skal sette opp boligrenten. Vi kan lese om at flere og flere må dyrke maten sin selv. Og man dyrker poteter og annen mat hjemme.
Vi hadde en diskusjon om det for en 3-4 programmer siden, der det faktisk ble en stor diskusjon om hvordan, og hva, hvordan det best å dyrke poteter. Så har du lyst til å fortsette den diskusjonen, så gi noen tips i kommentarfeltet. Hva den beste måten vi kan dyrke poteter og gullerøtter hjemme, gjerne i mindre leiligheter, eller boliger som har mindre uteplass enn eneboliger. I tillegg til det, så hadde jeg lyst at vi skulle en tur innom Riksrevisjonen i dag, Erik. Fordi den har jo en jobb å gjøre, selv om den ikke akkurat arbeider så veldig raskt. Så finnes den jo, og den legger fram en rapport i ny og ned. Og dette handler da om klima. Og jeg kan ikke fatte hvorfor man kaster bort penger på tiltak som vi vet ikke er lønnsomme. Det er helt bortkastet i mine øyne. Derfor så er jeg imot havvind på vann, altså vindturbin på land og til havs, og jeg er imot sol. Inntil vi får teknologien som kan håndtere disse tingene på en måte som gjør at vi faktisk kan sitte igjen med et overskudd, og ikke pengene blir flyttet hit og dit og ut av landet og til alle mulige andre steder enn der det hører hjemme. Nettopp å komme til nytte for oss i vårt eget land. Så rapporten sier litt om hvordan det står til i Norge og departementene våre. Stortinget får for dårlig informasjon om hvordan Norge ligger an til å nå målene. Da er det sånn at målene er helt frivillige, så vi kunne ha gjort det samme som Kina. Vi kunne ha sagt det dobbelte. Vi skal kun begynne å senke utslippene. Vi er allerede det landet i Vesten som har minst utslipp. Ifølge denne dogmen, hvis jeg husker riktig nå, nest enten andre eller første plass når det gjelder å være best på minst mulig utslipp. Så vi er allerede i mål for lenge siden i forhold til resten av verden. Departementene som skal jobbe for å nå disse hinsidesmålene, de har ikke noe delmål. Det betyr at man bare kaster penger etter hva som måtte se bra ut, og det har vi et par sånne batterieventyr rundt omkring i småkommunen i Norge. Ikke minst der man hentet ut hundrevis av millioner av kroner til egen lomme, og så sa man takk for seg, og så lykke til. Og her får du årsaken til det. Vi ligger ikke an til å nå målene, greit nok. Klima har for liten kontroll. Hvordan departementene jobber. Nei, sier du det. Og jeg er litt sånn sarkastisk her nå, fordi dette er noe vi har sagt i årevis siden man begynte med dette her. Altså, miljøet må vi ta vare på, men ikke på bekostning av miljøødeleggende tiltak som vindturbiner faktisk er. Og jeg hadde en krangel med ChatGPT og Grok, der jeg diskuterte vindturbiner, og han hadde ikke noe godt svar når jeg sa, hva gjør vi med mikroplasten fra bladene når levetiden til vindturbinen er over, og hvordan påvirker dette jorden vår? Og da fikk jeg fra Grok i så fall, ja, noen har lest seg opp og har kunnskap. Den andre svarte bare, det er ikke interessant problemstilling. Det er det, fordi mye av dette må faktisk graves ned et eller annet sted og bli liggende der i hundrevis av år, og forgifter alt rundt seg. Vi får ikke snakke om betongblokkene man må mure disse vindturbinene opp på. Så leste jeg tidligere i dag om at strømmen neste år forventes å bli et eller annet sted mellom 80 og 90 øre per kilowatt allerede nå, fordi man selger langtidskontrakter på børsen da. Og det betyr det at vi som har vært vant til par og 20 øre til maks 48, 50 øre på vinteren, må begynne å bli vant til det dobbelte. Fordi strømstøtten forsvinner også. Og hvis man ikke allerede har merket det, så ser man at støtten er redusert allerede nå. Så hva gjør vi med disse klimabiten? Altså, det her kommer til å rulle og gå uansett. Altså, departementene har ikke kontroll, politikerne har ikke kontroll. Vi ser penger gis bort til hytt og pine. Og det virker ikke som noen har lyst til å ta tak i dette her, annet enn å kunne stå frem på TV og si, vet du hva, vi gjør alt vi kan for klima. Jeg synes det har gått for langt, det er bare å avvikle, spør du meg.
med den gluring? Altså jeg tenker at det står der om klimamål. Og her brukes språket og semantikken for å skape assosiasjoner som ikke finnes. Klimamål betyr egentlig CO2-mål. Yep. Det er CO2 man snakker om. Den største CO2-fangeren på jorden er faktisk naturen. Naturen trenger CO2, og man kunne tatt den norske skogen inn i det norske såkalte klimaregnskapet, for det har de ikke gjort. Vi har et langstrakt land, relativt stort land sånn sett, full av skog som fanger opp CO2, som bidrar til de såkalte norske klimamålene. Og hvorfor Erna Solberg insisterer på at dette ikke skal inn i det regnskapet, det er ganske uforståelig hvis man skal ta den på alvor i forhold til at man er opptatt av en objektiv vurdering av hvor mye CO2-utslipp som kommer fra Norge. Altså vi har nådd målene. Altså vi når målene hvis de tas med. Ja, det første man kan gjøre det er å inkludere den norske skog og natur i det regnestykket hvis man ønsker å nå de målene. For det andre så er de målene satt over hodet på folk. Det er den samme lille ypperste presteskapet i Norges maktelite som har dratt til Paris og meldt inn dette her. Så det er bare til å se bort ifra de klimamålene. De har ingen styring. De bør ikke ha noe styringsrett på norsk økonomi og norsk politikk, utover at det er viktig å ta vare på miljøet, naturen og skapelsen, som vi kaller det. Jeg hørte forleden nyhetene på NRK, hvor de var så fornøyde med å kunne rapportere om at klimautslippene i Norge hadde gått ned i 2023. Og så langt i 2024, tror jeg det var. Og hva skyldtes dette? Jo, det skyldtes elektrifiseringen av sokkelen. Og det viste at elektrifiseringen av sokkelen var et suksess for å nå klimamålene. Og da tror du jo at Norge har en egen atmosfære, da. Ja, for det var neste, liksom, hvordan måler du dette? Det var liksom min tanke her. Ja, for da måler du bare, altså den samme, det utslippet er det samme, det er bare at det da skjer i Tyskland, for du brenner gassen der i stedet for å drive feltet og plattformen. Ja, ja. Og dette koster altså 100 milliarder norske kroner. Altså det er bare et pengesluk av en annen verden, men du sitter altså og hører voksne mennesker være begeistret for at klimautslippet i Norge har gått ned på grunn av en elektrifisering uten at det har spart en eneste CO2-kvotient i atmosfæren. Og så var det så fornøyd med elbilsalget i Norge, det har blitt så mye elbiler. Vel, på NRK her forleden kveld, når det er skrevet en bok av folk i dette klimamiljøet som slakter elbilene. Fordi at livsløpet til elbilene er ikke noe CO2-utslippsbesparende i forhold til vanlige biler. Så alt dette bygger på falsum og er en ideologi som har én fellesnevner, og det er at det innsnevrer friheten og den økonomiske tryggheten og sikkerheten til vanlige mennesker og nasjonen. Og det er på tide at velgerne i Norge gir det politiske etablissementet en ordentlig kilevink i valget i 25. Fordi at hvis man nå er bekymret og klager over tingenes tilstand og fortsetter å stemme på Høyre og Arbeiderpartiet med deres variable haleheng, så vil denne utviklingen bare fortsette. Mm. Og det å trykke på med vindturbiner på lands og til havs, hvis man er opptatt av miljøet, man ser endringer i fiskestrømmer rundt disse turbinene allerede. Vi har ingen oversikt over hvilke konsekvenser disse turbinene har for livet i havet.
hverken fugle over vann eller livet under vann og i vann. Vi har alternativer som gjør at vi kan ha varig billig strøm i 100 år. Det er en kombinasjon av den rene vannkraften og den stort sett rene kjernekraften. Men det det synes som om, det er at det etablerte maktmiljøet ønsker å øke kostnadene for vanlige mennesker. Og det gjør de jo blant annet ved å sette klimaavgifter på alt mulig. Så man ønsker å bruke økonomien og gjøre det vanskelig for folk å styre sine egne liv og ha forutsigbare økonomiske rammer for å bygge gode liv for seg og sine familier. Ja, altså, det er en ren sånn pengepyramide dette her. Altså, hvordan Bernie Madoff hadde i USA, var en sånn pyramideskam, og hele klima fremstår som en sånn pyramidespill. Rett og slett fordi det er alltid noen som sitter på toppen og vinner, og det er alltid påstander uten, hva skal jeg kalle det, som påstanden som at vi har redusert utslippene våre i Norge, vi har delt samme himmel som alle andre rundt oss, men Sverige har fyrt opp kullkraftverkene sine fordi det er en feilslått politikk å stenge ned alle sine kjernekraftstasjoner. Så klarer man altså å si vi har det. Altså, det er ren propaganda, og så langt som jeg kan si, det er ren løgn. Altså, du klarer ikke å måle dette her. Dette er styrende for veldig mange i Norge, og veldig mange barn og ungdommer er redde fordi at sivilisasjonen skal gå under da, på grunn av dette her. Og til alle dere, det kommer til å gå bra. Det går helt fint. Det kan jeg si. Jeg har mye større tro på at... Hva sa for noe, Erik? Ja, det går helt fint så lenge du ikke stemmer på de etablerte partiene. Nettopp. Og jeg er mye mer redd for en tredje verdenskrig enn jeg er for klima, slik det er fremstilt av politikerne i dag. Og er du så heldig at du eier et selskap som kjøper og selger klimakvoter, så vil jeg anbefale våre lyttere og seere til å gjøre et søk på hvem er eierne av disse selskapene igjen. Og hvordan oppstod begrepet klimakvoter i den internasjonale handelen? Det var min raljering med denne biten. Altså det er noe av det som bekymrer meg i tillegg til... Til denne vestens framtoning overfor det som skjer i Ukraina, det som skjer i Midtøsten, det som skjer i Afrika og så videre. Og jeg ser at tiden går litt ifra oss, Erik, så da har vi to muligheter. Vi kan snakke om Anders Magnus, eller så kan vi snakke om Tradwife, hvis du har hørt om det uttrykket. Det er veldig populært om dagen. Og han bare smiler, og da tenker jeg det at vi må en tur til vår venn Anders Magnus. Og han har en artikkel i dag i Nettavisen. Og han slår et slag for den kalde krigens gufs, som jeg kalte det før i dag. Og der det kun finnes noen som vet hva som er til det beste for alle andre her i verden. Og han gjorde det på en litt sånn morsom måte, for han svarer igjen i Aftenposten. Og nå forsvant hele artikkelen for meg, vet du. Tenk på det. Og dette byr meg litt sånn at det ikke går an å være og ha to tanker i hodet på en gang. Og igjen, Erik, vi har diskutert dette mange ganger før, men jeg sendte den jo til deg også, og vi fant jo ut at det her
Det her er litt sånn gammelt gufs fra tidligere, en sånn kolonimakt tankegang som kom fram I denne artikkelen. Husker du hva du leste mens jeg driver og leter den opp, for nå forsvant den veldig fra nettavisen I så fall, live der nå. Så skal jeg finne opp linken jeg sendte deg tidligere. Altså Magnus svarte ved å bruke skrive en fabel. Ja. Hvor han på en måte latterliggjorde vedkommende som hadde skrevet en innlegg og pekte på nødvendigheten for forhandlinger I Ukraina for å få fred. Og Anders Magnus sitt utgangspunkt at han ser Russland som Sovjetunionen, og at han ser Putin som Hitler. Og at Kina og Russland har målsetning om global hegemoni og undertrykkelse av alle stater rundt seg. Og at krigen I Ukraina, hva skal jeg si, må vinnes for at den frie verden skal bestå. Og det jo et legitimt forståelse av situasjonen. Men det gjør jo ikke en som ser situasjonen annerledes til en idiot på det. For det et ganske ambisiøs tolkningsmodell. Og hvis han tar feil, så vil jo Anders Magnus selv være med å trygge en storkrig. Du kan si at Kjetil Bjørnstad representerer synspunktet til professor I statsvitenskap ved Universitetet I Chicago, John Mersheimer. Og Anders Magnus har samme syn på dette som Carl Bildt I Sverige. Og den artikkel til Magnus bare tendensiøs, men hvis du har lyst til å se en rasjonell og god, veldig god dialog mellom de to, hva skal vi si, skolene I tolkningsnøkkel av hva som egentlig skjer I Ukraina, så anbefaler jeg alle å gå inn på YouTube og google holdsemmere mellom John Mersheimer og Carl Bildt, hvor Cecilie Hellestveit var moderator. Det var en dannet samtale, hvor Mersheimer fikk fremført sitt vurdering at angrepet fra Russland på Ukraina var en forutsigbar reaksjon på NATOs forsøk på ekspansjon eller frykt I Russland for at NATO skulle stå med våpensystemer pekende mot Moskva på ukrainsk territorium, og at Ukraina skulle være en del av NATO. Samme frykt som USA viste da Sovjetunionen ville utplassere raketter på Kuba. Det fremføres I en dannet og rasjonell kontekst av John Mersheimer og Carl Bildt. Han fremfører da hans vurdering av at dette et første skritt fra russisk side på å gjenreise Sovjetunionen. Og at alle landene som ligger I randsonen der neste. Det vil si at alle de som var I den sovjetiske sfæren, de skal inn igjen I den russiske sfæren, og at vi nærmest dømt til å møte Russland med en uforsonlig krigføring for å stanse russisk ekspansjon. Egentlig de to skolene som ligger der. Kjetil Bjørnstad her, han fremfører da, så vidt jeg har forstått Kjetil Bjørnstad da, I Mersheimers tankegang, mens Anders Magnus åpenbart tilhører Carl Bildts tankegang. Og den som tar feil av de to tar jo veldig feil. Ikke sant. Og derfor så hadde det vært mye mer nyttig med stadige debatter hvor vi får prøvd hverandres teser og analyser og observasjoner enn den virkelighet som nå, som I likhet med det vi begynte med, nemlig stigmatisering av høyrepartiene I EU-parlamentet, så det bare shitcasting, og man blir, tilhører man John Mersheimer-skolen I Europa, så blir du gjerne kalt for å representere
russisk propaganda, selv om det ikke er det du gjør. Du har faktisk en nød for din egen nasjonalstat og din egen sikkerhetssituasjon. Og tilhører du, hvis det er Carl Bildt som har rett, ja vel, da vil jo denne krigen komme før eller siden, men jeg lurer på hvorfor man har unnlatt å bygge opp de nasjonale forsvarsevnene i Europa, hvis disse menneskene som er skråsikre på Carl Bildt-tesen har rett. Og hvorfor man har bygget ned norsk forsvarsevne over lang tid, og det er altså over 2 år siden krigen i Ukraina begynte, og det har tatt så lang tid å få en reaksjon fra det norske politiske miljøet, den norske regjering, på gjenoppbygging av norsk forsvar. Og innledningsvis så skulle de altså ikke engang ha luftvern rundt Oslo, for eksempel. Det ser jeg at noen har visket regjeringen i øret at det var antageligvis dumt, for nå har jeg sett rykter om at nå skal man plutselig ha luftvern rundt Oslo. Men når du har lederskap som har så tungt for det, så er det på tide å bytte lederskapet ut, og det er ikke noe forskjell på Høyre og Arbeiderpartiet i denne sammenheng. Altså, jeg så i dag da, og dette er liksom symptomatisk på norsk forsvarspolitikk, når vi først dro innom der. Så skal vi bygge tanks i Norge. Stor gledelig artikkel, nå får vi et oppdrag til 300-500 millioner kroner til et norsk firma. Og så kommer det fram at det er svenskene som stikker av med hele overskuddet, men det gir noen norske arbeidsplasser. Altså, hvorfor kunne man ikke gi det til norskt, helnorskt firma da? Altså, men du hadde ikke fått kontrakten da, fordi disse svenskene har allerede kontrakter med denne type selskaper i Sverige og andre steder da. Så man hadde sikkert ikke fått kontrakten da. Men uansett, det viser bare at man er ikke i stand til å ta gode avgjørelser for fremtiden og tenke langt frem i tid, samtidig som man sørger for egne interesser. Det handler bare om å få korte og seire da, må man si det sånn. Der man bare kjenner at, åh ja, nå klarte vi det, kjempebra, kanskje jeg får 5 stemmer til ved valget. I stedet for å tenke generasjonsvis fremover, som veldig mange av de store tenkerne gjør, de tenker generasjoner fremover, fremfor hva skjer i morgen. Og så lager man da seg en plan med delmål og så videre fremover. Norge trenger det, verden trenger det, og jeg tror konservativt er et av de få partiene i Norge i så fall, som er i stand til å tenke sånn, planlegge og utføre dette fra Stortinget. Det var det vi... Forsvaret har jo langt flere utfordringer. Nå har man fått mye penger, og så sitter de samme politikerne som avviklet forsvaret og slår seg på brystet, for nå har vi levert penger, uten at jeg tror de egentlig forstår konsekvensen av sin egen politikk. Altså, vi avviklet i praksis verneplikten her i landet, og så fant man ut at vi bruker en brøkdel av den mannlige vernepliktspopulasjonen, så vi gjør det sjakktrekk å innføre kvinnelig verneplikt. Og så har du altså dårlige lønns- og arbeidsvilkår for offiserene. Vi har et forsvar som bygger på at offiserer er villige til å flytte rundt omkring gjennom karrieren, i stedet for å ha gode boliger til dem, gode løsninger for familien til dem, gode vilkår for den interne trivsel i forsvaret, lønn og pensjon, så har man i tillegg bygget ned den maskuline krigerkulturen og gjort forsvaret til nærmest et sånn der kjønnsmangfoldsarena. Og jeg er absolutt for dyktige kvinner i forsvaret, så lenge man konkurrerer på like vilkår på de like stillingene, men man må altså si som den kvinnelige obersten sa, at krig er mannsdominert ferdighet. Så man må komme bort ifra denne wokeismen i forsvarssektoren og få en krigerkultur som hyller maskulinitet og som gjør at man faktisk kan slåss. Man må gjeninnføre verneplikten. Vi har jo sagt at vi må ha en brigade i Sør-Norge. Det har heldigvis hærsjefen nå tatt, skal ikke si til seg, for da tror man kanskje at han har sett på og hørt på konservativt, hvem vet, kanskje han har fått det. Herfra, men vi har sagt det samme
nå i 10 år, og nå kommer det. Man må altså bygge opp heimevern igjen til 80 000. Man må bygge opp et mobilitetsforsvar. Man må ha verneplikt for alle unge menn. Og så skal alle unge kvinner som har lyst til å tjenestegjøre i Forsvaret, få lov til det på samme vilkår og kriterier. Så det tar kort tid å rive ned noe som fungerer. Det tar lang tid å bygge det opp igjen. Og tro at 700 milliarder over 10 år er en quick fix, hvis ikke man har en plan, hvis ikke man har en strategi for hvordan dette skal bygges opp fra bunnen av, for det må bygges opp fra bunnen av. Offiserer slutter i Forsvaret. Man hurtigpromoterer offiserer inn i stillinger de egentlig ikke er kvalifisert på, for de har ikke gått den nødvendige erfaringsveien. Så her man burde være veldig opptatt av å få fred i Ukraina. For det er lenge til egentlig vi kan ta en krig på nasjonalt plan. Og det er klart at nå har amerikanske styrker bundet opp i Midtøsten. De er fokus på Ukraina. Hvis vi ser at det eskalerer med Taiwan og i Stillehavsområdet i forhold til USA og Kina, så er det strekk i både NATO og USA-laget. Og da er vi sikkerhetspolitisk utrolig sårbare, langt mer sårbare enn det vi var. Og når vi ikke fører vår egen sikkerhetspolitiske tilnærming til Russland, som vi ikke har hatt noe konflikt med gjennom hundrevis av år. Russerne gikk inn og frigjorde Finnmark fra nazistene og trakk seg tilbake igjen. Vi har nære kulturelle bånd der oppe. Vi hadde en basepolitikk som tjente oss vel under hele den kalde krigen, som Erna Solberg torpederte basepolitikken. Vi trenger også i forsvars- og sikkerhetspolitikken en helt nytenkning som er langsiktig og strukturell. Og det synes det faktisk ikke å finnes i det politiske miljøet på Stortinget i dag. Det er også en av grunnene til at det er viktig å stemme konservativt i 25, fordi de trenger en røst på Stortinget som ikke de kan neglisjere, og som ikke de kan no-platforme ved at mediene ikke tar inn leserinnleggene våre, som holder de litt i ørene. Nettopp. Og med det så har jeg tenkt å si tusen takk for at du hørte på oss og følte oss i dag i forskjellige stedene. Ikke glem å like, dele og kommentere. Og har du noe innspill til oss, legg igjen en kommentar. Eller send det inn til oss. Du finner vår kontaktinformasjon på alle mulige plattformer, så er vi tilgjengelige. Et siste ord, Erik, før vi går av. Nei, jeg tror at vi må ta tak i økonomien. Økonomi er verdipolitikk. Du begynte med et godt eksempel av en mor som nå sliter med å få endene til møtes. Det er en konsekvens av den politikk som er ført. Og ønsker du en annen politikk, så må du stemme noe annet. Derfor er konservativ ditt valg i 25. Meld deg inn i dag. Takk for at du hørte på oss. På gjensyn.